Ja. Så nå var det veldig sånn der, oi gud, det var gravatvisk her. Det ikke mye sex, skjønner du det? Jeg synes du så fin på håret. Du kler så godt den rosa fargen. Gjør du det? Ja. Endelig, vi har snakket om det her seriøst i over et år. Det har vi, og det har vært hver gang vi har møttes også, så er det sånn, herregud, ja, vi glemmer det alltid. Jo, men jeg har vært sånn, ja, men jeg vil virkelig, vil du virkelig, sier du bare sånn, ja! Så jeg har funnet sikkert 30 spørsmål, men oi, vi tar det vi rekker. Herregud, jo, men vi kjør på. Så får vi se hvor mye Joakim åpner seg. La oss ikke ha noe filtre, tenker jeg. Her er det en som spør om det vanlig for jenter å ikke få orgasme. Vet du svar på det? Det ikke det at vanlig sånn misjonær penis i vagina, så det typ sånn 90% av jenter som ikke får orgasme? Det 24% faktisk. 24% ikke, som ikke får orgasme, eller som får orgasme? Som ikke får orgasme, det, eller som aldri har opplevd. For jeg har hørt noe om at det der, de sier at det, hvorfor bryr seg så mye om size matter på penisyre, når de fleste egentlig ikke får orgasme via penis i vagina. Men det faktisk... ingen som har funnet en faktabasert årsak til det. Det eneste som blir skrevet om er at ja, det færre kvinner som får orgasme, men det fordi at sex for kvinner mer tabu enn for menn. Men jenter klarer ikke like godt å slappe av som det gutter gjør under sex, så derfor blir man litt mer anspent. Og det derfor jeg så veldig på sånn første gangen man skal ha sex, så det, jeg glad for at det var med en kjæreste som jeg var sammen med et år, for da var jeg så trygg. Jeg fikk ikke en orgasme da, for det var første gangen. Men hvis du vil ha eller oppnå orgasme, så er det veldig viktig å gjøre det med en person som du føler deg trygg på. Veldig, veldig sant. Men er det lett for deg å få en orgasme når du er alene? Noen ganger så gjør det, men veldig sjeldent. Ikke sjeldent, det riktig. Ja. Fordi jeg får orgasme hver eneste gang jeg tilfredsstiller meg selv. Ja, men jeg vet ikke helt hvorfor det sånn. Ja, det fordi at jenter er mer kompliserte i kroppen sin? Det mener jeg ikke som noe negativt. Det mener jeg bare at jeg tror også, jeg har også hørt at jenter har mye mer intens orgasme når det er. Det kan hende. Ja. Jeg føler jeg har to forskjellige orgasmer. Jeg har den som litt sånn, jeg kjenner at den kommer, så er det litt godt, og så sånn over med en gang. Men hvor fort over da? 5 sekunder. Oi, det er såpass, ja. For men mannlig orgasme tror jeg varer sånn cirka sånn 8 sekunder. Ja, men så har jeg også den som mer sterk og mer sånn powerful, og den kan vare mye lenger. Hvor lenge altså, da? Sånn 10-12 sekunder, kanskje. Ja, ok, riktig. Det den orgasmen jeg tror vi gutter får når vi da, hva heter det, ekulerer? Det er ikke riktig ord. Ejakulerer? Ja, eller, ja. Gjør det ikke kommer. Det? Kommer. Ja, men hva heter ejaculate. Det? Ejaculate. Ja. Og det en utrolig fantastisk følelse. Nå svarer jeg på spørsmål som ingen har sendt inn. Jeg tror jeg runker eller får orgasme 2-3 ganger i uka. For jeg litt avhengig av på en måte. Jeg trenger ikke å være hver dag og liksom det. Men jeg må på en måte. Det er nesten slags en liten form for meditasjon. Kan man nesten kalle det. Fordi at jeg blir rolig i kroppen av det. Det er også når jeg nesten får ut litt sånn uro og stress i kroppen. For det en sånn. Men det faktisk fakta det også, at mannfolk blir trøtte av å komme. Så det ganske bra. Ja, men jeg sover godt enda jeg har gjort det. Så sykt, det som fascinerende med sex er hvor mye kroppen din, bare hvordan kroppen er, liksom. Hvor mye den egentlig, hvor smart den faktisk er. Og hvor lite vi ser av hvordan hvordan fant dere ut av at dere likte det kjønnet dere likte? Men da må jeg spørre deg, er du bifil? Nei, altså greia at jeg har hatt perioder hvor jeg har vært usikker. Du har holdt på med jenter, det er ikke, jeg føler du har sagt det. Ja, eller det var en som jeg var litt nysgjerrig på, og som jeg liksom så flere ganger på fest, og som jeg ikke klarte å slutte å tenke på. Oi, spennende. Ja, fortalte dette her til henne, at jeg har et litt sånn her, jeg vet ikke hva det er, men jeg føler en slags tiltrekning til deg. Oi, spennende. Og når hun fikk vite det, så var hun veldig brå på. Hun ville hukke opp det, og jeg har likt det, det blir for intenst. Ja, og da ble jeg veldig redd, og så tenkte jeg også at, nei, men du tenner meg ikke på den måten. Men at hun var en jente, og at hun hadde den stilen hun hadde, at hun var sånn ku. Ja. Men jeg har aldri gått inn for å prøve å date jenter. Nei, det har riktig. Jeg ikke gjort. Men du har sex med jente? Ja, en gang. En gang? Ja, eller sex. Det er mer enn det jeg har hatt. Jeg har aldri hatt sex med jente. Du har ikke det? Nei, og da kalles man, når man er skjev og ikke har sex med jente, så kalles man, er det diamant, jeg tror det heter? Ok. Så er det en diamant. Fordi det er jo ganske vanlig. At skjeva har prøvd det først, eller jeg har i hvert fall testet det, liksom. Jeg har virkelig
egentlig ikke behovet for det. Nei. Og jeg har alltid sagt sånn at hvis det eventuelt skulle skje, så må det være for eksempel at jeg drar en eller annen gang til Brasil med noen venner, og jeg hooker opp med en vakker kvinne, bare men for altså, å teste ikke, ut. Men ikke sånn at du har behov for det, men fordi at som ung så er man så usikker, at man må prøve. Ja, sånn, så, Ole Johannes har jo snakket mye om på YouTube, at han hadde sex med kanskje, jeg vet ikke, 3-4 jenter. Oi, så mange? Ja, herregud. For å på en måte prøve. Fordi at han fikk høre fra disse menighetene sine om at de skulle konvertere han, ikke sant? Så han prøvde jo like jenter så godt han nei, kunne. Ja. Ja, det grusomt. Det forferdelig. Ikke sant? Så du egentlig den første jeg hører. Som ja, så jeg bare, jeg elsker å ha sex med menn. Jeg elsker penis, ja. Og jeg veldig, veldig glad i menn. Amen. Men hvordan fant du det ut? Når jeg så det spørsmålet, så det vanskelig å svare på det. Mm. For jeg tror nok du bare gradvis forstår at man skjev. Ja. Veldig viktig å påpeke at jeg gikk ikke rundt hver dag og tenkte «Ei homo, ei homo, ei homo, ei homo». Det kan gå liksom flere uker imellom om man tenker på det. Det jo et sånn minne jeg har, var sånn «Er det Eva Longoria, eller er det gartneren jeg sitter og ser på friserte fruer?» Gartneren! Det var gartneren, men jeg var veldig forvirret, for Eva Longoria var jævlig pen hun også. Jeg kan jo selvfølgelig være tiltrukket på en måte av kvinner. Det er ikke som jeg synes kvinner er så veldig vakre. Det noe litt sånn urørlig på en måte med det. Det noe sånn gudommelig... Eller, meg også? Gudinne... Ja, ja, men... Jeg føler de sterkeste kvinner som... Nei, menneskene som finnes er kvinner. Mm. Altså, de føder. Ja. Altså, no, kropp. Men apropos kroppen da, de kan klare å, de har en alien i magen og får det ut av sin liksom tiss og bare hele alt, det så fascinerende. Det noe sånn, åh, jeg bare synes kvinner, nå ble det sånn tale om kvinner da. Ja, vi liker det. Jeg har jo opplevelser fra for eksempel videregående, han litt sjekket på skolen, skulle lære meg å ta push-up, så jeg kjente at jeg ble klam i hendene og hjertet banket litt fort. Jeg skjønte det ved at jeg første gang jeg så på porno, så det på YouTube alle ting, og så plutselig poppet det over en gay porn trial en gang, og da skjønte jeg. Det er det jeg liker. Det er dette jeg liker. Ja. Jeg så, altså jeg runket ikke en gang, jeg bare satt og så på det og var sånn... Ja. Hjertet bare banket så, og det var så intenst da. Det så også det ene spørsmålet som var, hvordan dater man gutter og finner ut at andre er skjeve når du selv sliter med å finne ut at du er skjev? Det er sånn der, vi lever i en heterofil verden, der det er meningen at jenta og gutten i klassen kanskje hukker opp av en flørtende tone. Men hvordan skal du gjøre det med en annen gutt når du selv sliter med å tørre å være det, og den andre gutten også kanskje gjør det? Ja. Jeg hadde jo ikke sex før jeg var 18 år, og mer sånn seksualaktig når jeg var 19. Som ikke er sent, men det liksom sånn, jeg jo ikke blant de første på en måte. Fordi det sånn tar litt tid da. Ja, og det tror jeg ikke har noe med din legning å gjøre. Nei. Det bare enkelte, altså det jo flere som skriver til under dyna også at de er 25 år. Ja, ja, det er, altså, herregud. 26, 27 og jomfru, og som drittlei da. Noe jeg kan forstå fordi man blir underskjellig, men det jo ikke noe feil med det helt da. Og sånn var det i hvert fall da jeg vokste opp på min skole, så var det alle skulle ha sex når de var 13 år. Kan jeg spørre hvor gammel du var da? Jeg var 15. Du var 15 år, Erik. Ja. Å, det er så ungt, men jeg hører. Før jeg ble 16. Ja, fordi når du ser en 15-åring nå, så ser du hvor umodne de er da. Men hvor voksen man selv føler seg som. Ja, herregud. Det er derfor man bare hopper ut i det ene og det andre, for man tror man har så god kontroll da. Rett meg hvis du er uenig, men jeg synes hvis man kanskje er da, du er yngre enn 18, da håper jeg hvis du først har sex at det er noen du nesten, at du er sammen med eller veldig trygg på, for det er så sårbart og du er så ung. Og da tenker jeg når du kanskje er litt sånn, begynner å bli over 18, 19, 20, hva enn, så tenker jeg sånn, jeg føler mange også, som jeg følte da, at det er sånn, du må være sammen om du er trygg og det hele andre, men ja, men jeg begynner å bli voksen. Jeg synes ikke man skal liksom hype opp den første gangen, så jeg, altså min første gang var ikke noe superspesiell, og det er ikke noe jeg bryr meg om den dag i dag heller, at vi på en måte også er flinke som samfunn på å putte litt sånn press på at første gangen din, jo mer du venter på det også, jo mer kanskje redd er du for at du til slutt nesten ikke tør det, på en måte, for det er en slags forventningspress på at det skal være det og det og det, og det skal være fantastisk og bare whatever. Som du sa, som var så befriende, selvfølgelig fikk jeg ikke orgasme første gangen. Nei, fordi det er clumsy. Sex er, oi, sånn, det er liksom all slags mulig skjønnslyder og det ene og det andre, liksom. Lukter, lukter og det er ikke sånn på porno. Blåmerke og whatever, liksom. Det kan være mye rart. Ja. Nei, men jeg tror at jeg bare har blitt veldig på det der med at første person skal være en person som man føler seg trygg på. Ja. Nettopp fordi at jeg vet så godt hvordan det føltes for meg, og jeg kjenner flere som enten bare hadde sex på fest som 15-åring. Ja, ja, det er veldig tidlig. Og, det, og, som jeg tenker er fordi at man husker det. Første gangen man har sex er det sånn, om du
er dritings eller ikke, du husker ja, det at du kjente på en måte da. Og for meg så er det veldig viktig, og, eller en slags verdi som jeg har da, som jeg bare synes er viktig. Og jeg føler at jeg ikke vil oppfordre folk til å bare, ja men bare bli unna, bare bli få det overstått. Nei, det jeg mente med poenget at jeg føler kanskje at det, jeg synes ikke man skal føle noe skam om man har endt opp med å gjøre det, eller liksom, eller... Nei. Selvfølgelig, jeg synes nok, nå er det veldig ung, please tenk på veldig gjennom det, fordi det er en grunn til at det seksuelle avvalder er 16, og dessen burde typ 18 år burde være litt, altså... Men jeg enig i det, ja, 18 år. Ja, men hvis jeg liksom kanskje litt høyere opp på 18 og så videre, så tenker jeg sånn, på min del så var det sånn, ok, da ja, var det bare det, altså, liksom, sånn, hvorfor var det på en måte? Det er noe befriende å bare også bare litt hoppe ut i det, hvis du har lyst, så klart, til å gjøre det også. Men da forstår jeg, altså sånn for eksempel hvis man er 23 og ikke har hatt sex, så tenker jeg at, ok, hopp ut. Ja, hopp ut, bare hvis du har lyst til det, og gjør det. Men da er man voksen, og man skjønner konsekvensen av det, hvis man blir dumpet, eller hvis personen sier at det er bare sex, men hvis man er 15 år og skal ha sex på en måte, så tror jeg man bare tar det. Vi var så unge nå, ja, jeg vet. Herregud. Det er ganske trist. Men så tar man det mer til seg, da. Alle de negative konsekvensene som kommer ut fra det, og sex fører til veldig mye bra, men det kan føre til mye drit også. Var det skummelt å komme ut av skapet? Kom du ut av skapet? Jeg kom ut av skapet. Ja. Det var skummelt bare for meg. Ja. Det var jeg som syntes det var skummelt. Ja. Ingen andre av mine venner og familie syntes, bare de syntes det helt var fantastisk. Så jeg kom jo ut til litt veninner, og så var det broren min, og så moren min, og det var nok det som også var litt gøy, at jeg kom alltid liksom en etter en veninne på per for, så jeg liksom likte jo veldig godt den oppmerksomheten, så jeg er sånn der, jeg må fortelle deg noe. Det var sånn, jeg er skjev. Er du? Ja, og klemme, ikke sant? Skjønner jeg veldig sånn der. Ja, jeg er veldig sånn der. Jeg likte veldig godt oppmerksomheten nå, da, ikke sant? Jeg er sånn, shit, jeg har noe viktig å fortelle. Men da jeg fortalte til mamma, da sa jeg jo først at jeg var bifil, da, som jo er fantastisk, det jo, det kan man være, men jeg er veldig, veldig skjev, da. Men så var det at jeg, å fortelle det til mamma, og da familie, da har jeg liksom ordentlig bestemt meg. Da er det liksom ikke no way back, det er jo ikke, ok, nå virkelig put it out there. Så jeg og mamma gråt, sånn ble rørt da, og sånn veldig fint øyeblikk. Og at mamma har alltid tenkt at det kunne vært mulig, men noe jeg synes er, jeg er veldig, veldig glad i min familie. Og da sa mamma noe helt fantastisk, og det kommer jeg aldri til å glemme, og det er noe jeg kommer til å ta videre i videre oppdragelse. Og det var at de hadde sagt hele oppveksten, noe jeg aldri hadde visst. Og det var at hver gang de snakket til både meg og broren min, storbroren min som er heterofil da, så snakket de aldri om kjønn. Når de bare snakket om kjæreste. De snakket om, de snakket om personen. Ja, men jeg blir rørt av det faktisk. Når jeg tenker på det. Og de snakket om liksom, ja, er det noen i klassen du liker? Aldri noen som skjønner. Det var, er det, ja, hvem er det da? Det er aldri at jeg husker ikke det. Men når de sa det, så tenkte jeg, herregud, det er helt sant. Så de visste tidlig at det kan være sannsynlig at vår sønn er skjev. Hvordan snakker man om det? Jo, vi skal normalisere det. Uten å trykke det i trynet på en måte. Hvordan burde jeg forberede meg før jeg skal ha sex? Kondom. Ja, kondom, ja, det er sant. Men forberede seg, det er så, jeg, litt sånn trist spørsmål. Er det så mye du må forberede deg selv da? Nei, jeg tenker at det som er det viktigste er at man føler seg klar da. Ja. Fordi at for jenter så er det jo vanskelig å ha sex hvis man ikke er klar. Fordi da man tørr som en, hva tørt? Ja. Sandpapir. Sandpapir. Og da går det ikke an å ha sex. Da får du ikke inn en penis som så mye du presser. Jeg tror hvis jeg hadde vært 18 år og jomfru og skulle ha hatt sex, og hvis jeg på en måte skulle forberedt meg noe særlig, så jeg vet ikke om jeg hadde gjort det. Kanskje jeg hadde tatt en sånn, ta med meg han hjem fra byen, eller, eller et eller annet sånt. Fordi at når man er full, så tør man gjøre litt mer. Men hvis man er 15-16, jeg vet at det er yngre også, som skriver om at de har hatt sex. Ja, ville jeg valgt ut en person, måtte jeg på å si, en som jeg var kjæreste med. Fordi at da går det fortere før man klarer å ha sex, tror jeg. For da er man tryggere, i hvert fall. Og sex skal jo være, man skal bruke den tiden man trenger. Jeg tror det også var det noen spørsmål om analsex også. Jo. Og hvordan man skal preppe seg til det og så videre. Det handler jo mer at veldig mange spør meg faktisk om det, hvis det handler om sånne sexspørsmål, er veninner også, bare sånn, å, det gjør så vondt med anal, hvordan klarer du det? Og for første, du trenger ikke å ha anal hvis du ikke vil ha det. det er nummer en, virkelig, det er ikke noe man må bare ha for å ha. Absolutt ikke. Det er nok å bruke god tid, varme opp, liksom hullet, rett og slett. Det er det jeg også pleier å si, at rumpullet er jo en slags muskel. Ja, det er jo så det. Så du tar jo, altså gjerne bruk
3-4 minutter ja, før ja, herregud. Penis helt inne. Det kan være rimming, glidemiddel, alt mulig. Mm. Ja, glidemiddel må du jo ha, ja. Basically, for ja. Å komme inn. Ja, ja for å komme inn. For det jo veldig trangt i dropper. Det jo det. Hva deres pet peeves I senga? Men det betyr sånn no-nos, liksom det liker Ja, eller sånn, det, det som irriterer deg, men som nødvendigvis ikke trenger å irritere alle andre så mye. Når man har sex. Ja. Ja, jeg vet om en. Ja. Jeg synes det number one sånn fy-fy hos meg, litt hvis man helt stille. Ja. Jeg synes det veldig rart. Ja. Altså det sånn der, du skal liksom, ok, det jeg føler med sex, det som en dans, det nesten som, vi snakket også om det der med å bruke tid, det akkurat som du skal massere kroppen inn til hverandre på en måte, liksom, ja. Det skal være hot og deilig, bare, liksom stønne, og gjerne ja. Si, herregud, så hot du og vakker du og, du bare liksom, ser for at man står I doggy da, så hører du bare, ja, men, ja, ingenting, og ikke noe mer. Altså, hvis begge stille, bare helt stille nå. Det client sex, skjønner du henne? Jeg sitter ikke og snakker om at du må drive og fortelle livshistorien din og fortelle meg en historie, liksom. Det snakk om bare litt stønning I øret og litt dyp pusting. Ja. Og bare, le, hvis, man, hvis det kommer... Le litt da, ja, herregud. Nei, bare du må føle det, liksom, skikkelig. Ja, alt handler om å tørre I sex, tror jeg. Du må ikke tenke at ting teit når du har sex. Nei. For det nok det eneste som kan være teit, at du blir helt sånn her. Og det ingen som ser bra ut når de har sex. Nei, herregud. Så det ingenting du må tenke på at du må Men ligge en viss... du kan føle deg jævlig bra ja. Hvis du bare spiller ja, det liksom. Sant. Skjønner du? Og som ofte så det det som hot da. Ja. At du bare har den tryggheten. Mm. Gjør atmosfæren der du skal ha sex ja. Deilig. Ja. Altså du må liksom føle det sånn, ikke sant? Sterke vis og Jeg har fått en hemorrhoide. Skal jeg fjerne den? Ja. Ja, du kan fjerne den. Men det ganske mange hemorrhoider som bare varer et par dager og så forsvinner de. Og de forsvinner? Ja, ja. Jeg lurer på om jeg har hatt det. Ja, ja, ja. Jo, jeg har hatt ja. Masse. Ja. Altså ikke masse som I 15 stykker samtidig, nei, oi, men jeg har ja, nei, det har jeg ikke. Men det veldig ofte at jeg har en eller to. Ja. Og det som så drit jo når du bæsjer, så revner du. Til Joakim. Okay. Jenter opplever noen gang ubehag under sex, for eksempel at man kan bli lite våt. Okay. Kan gutter oppleve ubehag? Jeg tror ofte jeg tror skeive flinke til å gi blowjobs, ja. Fordi de vet at penisen følsom også. Mm. Jeg tror kanskje, uten at jeg har opplevd det, at jenter kan kanskje være litt sånn veldig sånn der, oi gud, det var jo gravafisk her. altså, du vil ikke ha tenner Nei. På Nei. Penisen din. Nei. Det vondt. Du følsom, så hvis du liksom suger den inn sånn, skjønner du hva? Så blir jo det jævlig vondt, skjønner du hva? Hvis du bare gjør så, suger på den måten. Du suger ut sperm. Ja, ja, men det sånn, det jo, altså, det, hvis du veldig sånn, hvis du virkelig suger det inn, det så jævlig rart ut. Hvor gammel synes dere man bør være når man skal begynne å se på porno? Oi, det et veldig vanskelig spørsmål, synes jeg. Mm. En ting som jeg må få fram, og du faktisk med litt I første episode, jo at jeg jobber med en serie nå som heter Joakims første porno, og den ja. Skal komme på TV2, ja. Og nyheten ute, men det den kommer nok ikke ut før kanskje et år til på grunn av pandemi. Var det pandemi. Det som vi filmet til? Yes, pandemi ja. Og korona og alt det, fordi vi skal mye til utlandet og filme mer, men da håper jeg når det kommer ut, vi kan gjøre noe spennende kanskje YouTube-videoer rundt det og så videre. For det masse jeg skal snakke om hvordan porno påvirker ungdom og hva alt det for noe, fordre og ulemper med det. Det jo en 18-årsgrense på porno for en grunn, men det urealistisk, eller det naivt da også å si ja. Om vi ikke tenker at du kan være ung og ha sett porno, for gjennomsnittsalderen I Norge først kan man se porno mellom 9-13, altså 11 år da. Det veldig lavt, og jeg var 11 år første gang jeg så porno, og det det man kommer til å oppleve I serien, hvordan det har påvirket meg, fordre og ulemper med det, hvordan egentlig industrien helt påvirker kultur og alt mulig da. Mm. Så jeg tror det blir en bra serie og gleder meg at den kommer ut når den først kommer ut, og du gjør en så bra figur I den middagen. Ja, virkelig, du så flink. Så å gi et svar på det så vanskelig, for det så individuelt. Men jeg tror at hvis jeg hadde vært alene nå, og ikke hadde hørt det du hadde sagt, så hadde jeg bare sagt sånn, egentlig når du ser forskjell på skuespill og realitet. Ja, det var veldig bra sagt, faktisk. At når du skjønner at det ikke sånn sex egentlig Porno ikke sex. Nei. Det ikke sex. Nei. Ja, det penis I vagina, eller ja. Penis I rumpe, whatever, hva enn du ser på. Det ikke filmet sånn, ja. For at du som ser, og regissert, og urealistiske kropper kan ja. Være også. Og jeg tror mye kvinnelig orgasme veldig fake. yes. Ja, og, ja. Det ikke helt sånn, liksom. Hei, jeg 15 og tør ikke runke. Jeg vet ikke Oi. Hvorfor, men hva skal jeg gjøre?
tør ikke å runke. Nei, det sikkert mange som redde for orgasme, ikke sant? Som ikke aner, det som vi snakker om orgasme og sprut og... Man blir jo sikkert litt redd også, da. Jeg husker jo min første orgasme, jeg ble jo livredd. Oi, hvor gammel var du? Oi, ung, kanskje 11-12 år, da lå jeg naken, og så lå jeg på en bamse som jeg hadde. Så lå jeg nesa til bamsen på tissen, og så lå jeg sånn og vrei meg sånn. Og så husker jeg at jeg fikk orgasme. Oi, herregud. Men jeg følte at jeg hadde gjort noe skikkelig kriminellt. Ja, men jeg tror nok, som barn så føler man sex er noe veldig sånn, nei. Men husk at kroppen er jo der sånn for en grunn. Men tenk så langt det har kommet, og det med å snakke om kroppen, siden vi på barneskolen. For hvor gammel du er, 27? Ja, jeg blir 28. I november. Og jeg er 28. Ja, så det er sånn, jeg vet, vi er veldig, ja, men jeg tror vi kan veldig føle på det. Mm. Det er så forskjell på hvordan det vi hadde det, kontra ungdom nå, ass. Kontra nå, ja. Med åpenhet, ja, fy fader, som bra, veldig bra. Nei, men jeg tenker at, å bare si til deg at det ikke farlig. Mm. Ingenting med runking farlig i det hele tatt. Det ikke noe farlig å ta for hardt ned eller for hardt opp, bare passe på at kanskje strengen ikke ryker, men det ikke, veldig mye som skal til for at den skal ryke, til, ja. Ja. Så gjør det i det tempo du har lyst til, eller ligge og klutre litt. Lek litt. Bare føl litt og bare kos deg liksom. Det er ikke skummelt, og det er veldig deilig. Ja. Hvor vondt er det egentlig å bli sparket av ballene? Det er veldig vondt. Og man sier jo sånn her, ok, det er også det andre store spørsmålet, enten hvordan er en kvinnelig og mannlig orgasme, og hvordan er det å smerte av føde og bli sparket av ballene. Ja, hvis du skulle sparket av ballene i 24 timer. Selvfølgelig er føding mye verre. Det er så klart det. Men å bli sparket av ballene hele tiden. Ja. Sånn kan jeg liksom aldri stoppe det. Ja, men si en fødsel varer i 24 timer da. Men selve det å få, det, når babyen kommer ut, det er vel det, altså jeg tror nok, jeg tror det er verre om du 24 timer slår noen i ballene hele jævla tiden. Det er jo grunnen til at man får smertestillende når man ligger og får disse ringene og alt det der. Ja, og det er jo flere som, jeg skulle jo bli dratt ut med sugekopp, men jeg lå jo sånn med huet liksom i akkurat i åpningen eller noe, og kjempelenge, og tenk da, så jævlig vondt for mamma. Det er verre å få, ja. Og en sånn fær fotball, som ikke aldri går ut, og man blir værende og strekker tissen bare mer og mer og mer og mer. Hvordan sto du imot alle kommentarer du fikk fordi at du likte gutter? Fikk du kommentarer? Derfor? Jeg fikk veldig få kommentarer på det, typ nesten ingen. Og, men jeg tror nok det verste, dessverre, med å være skjev, er nok det å bli mobbet for det før du kommer ut at du er skjev. Mm. Det var nok der jeg synes det var vanskelig på skolen at folk kalte meg jævla homo. Det er ikke fordi at de sier det for å være hyggelig. De sier det for å såre meg. Mm. Det er ikke at de sier de ordene er så ille, men det er det for å såre meg. Ja. Det er jo så klart ikke noe gøy, men jeg har helt oppriktig hatt en fantastisk oppvekst med veldig støttende foreldre, men ikke minst veldig støttende venner og folk rundt meg. Så vært veldig heldig, og det er sånn man skal ha det. Punktum finale. Ved å være skjev, fordi å være skjev er helt normalt. Ja, om du har vært borte det, er det noe forskjell på å ligge med en som er omskjært og en som fortsatt har forhud? Oi, det... Jeg har gjort begge. Ja. Samtidig, nei, det er ikke det. Nei, jeg tror nok det er jo bare det at det, fordi jeg har jo ligget med flest som ikke er omskjært. Mm. Jeg er jo ikke omskjært heller. Det er på en måte lettere for du har mer forhud å jobbe med. Ja. Det tror jeg kan også være litt vondt for en som er omskjært. Mm. Og runke veldig, hvis du da er veldig tørr, for eksempel. Ja, da drar, da må du kanskje ha litt glid, så da kanskje suger du mer. Så husker jeg sugde han da mer, fordi at jeg var litt redd for at det skulle vondt for å runke. Fordi det er jo veldig mye mer lettere og behagelig med å ha forhud som det høres som er den, høres som er den snab. Men du skjønner greia. Ja, for jeg har ikke hatt sex med noen som har vært omskjært, men jeg spurte en venninne av meg som har det. Og hun sa det at den eneste forskjellen, hun kjenner ingenting under sex. Ja, når hun har penis i seg. Da kjenner hun ingen forskjell. Det eneste er når hun suger, at hun føler at hun må spytte litt mer. Men man er jo mer renslig hvis man har omskjært sis og whatever. Men, men igjen, da vasker du jo skyller. Du må jo bare vaske penisen. Så ha det du vil ha selv. Vaske penisen? Det er vaske penisen. Vask den, for faen. Er det tungt å ha en penis? Blir det klant av sommeren? Tungt med at den henger sånn. Ja, det er veldig tungt. Da er det tredje beinet mitt, jo for faen. For å si det, den er ikke så tungt med det. Det er også en ting jeg føler, man trenger ikke å si alt heller, men når man trener, altså hvis jeg etter en joggetur eller whatever, så blir man veldig fukt. Det er ikke det nødvendige skrittet, men det er mer det bokseren og klam rundt. Både ballene og at du har truser liksom innimellom, liksom hva heter det som er rett mellom beina, rett og slett da? Lår? Lår, ja, men du har, det er jo sånn, jeg kan bli litt sånn liksom
klem på en måte, svett der. Men det kan jo, det gjør det for meg. Hvordan fjerner rumpehår? Ok, det spørsmålet som spør det her spørsmålet, for jeg synes jo ikke noe, du skal jo liksom ikke trenge å gjøre det på en måte. Men så jo, hvis jeg skal være ærlig og si også, det sånn, det lov også å være feminist, for eksempel, og selv like å skjeve seg, for eksempel, det må være lov til det også. Akkurat som jeg må jo ærlig innrømme å si at jeg elsker å rimme. Ikke sant? Elsker, ikke sant, deilig snatchen rumpe. Liksom, hvis jeg da skulle liksom rimme noen som det en Amazonas av en skog av masse hår. Folk forskjellige, folk skal ja, så klart være det man vil. Så det ikke, jeg synes jo det deilig når det clean. Det min personlige preferanse. Fordi jeg har jo også hår i rumpa, og jeg liker det med clean, men det bare smak og behag. Det ikke at jeg bare sånn, ut døra om du liksom har det heller. Jeg har tydeligvis hatt en kjempeavansert måte å gjøre det på. Fordi jeg har stått oppreist i dusjen. Oppreist i dusjen? Ja, jeg har stått oppreist, og så har jeg bare dratt rumpeballen til siden. Og så satt jeg hadde en under dyna sammen med Victor for 1,5 år siden. Og han bare, du kan bare sette deg på huk. Og jeg bare... Ja, det kan jeg. Men du kan jo også sette deg på do-lokket, og så sitter du bare sånn her. Ja, men rumpen er jo her, da. Hvordan skal du gjøre det på do? Sånn, du er jo et hud, altså sånn her. Åja, sånn, ja. Du sitter, altså bare... Ja, det var ikke dumt. Og, gjør, så, det er det nå alltid. Nå trodde jeg nødt til do-lokket. Og så skyller du jo ned det, ikke sant? Ja, ja. Så da har du jo håret her borte. Ja, det går jo også, faktisk. Så, godt, ellers så finnes det jo sånne kremer. Sånt har aldri jeg prøvd, faktisk. Nei, men jeg har en kompis som har gjort det, og han har bare sagt at han bare smører det på, lar det virke litt grann, og så bare skyller han av i dusjen, og så er alt borte. Seriøst? Ja. Oi, shit. Men please sjekk ut om det er safe før du gjør det, for jo, det høres også hvit, litt... Liksom. Ja, for jeg har faktisk prøvd det en gang, og det lukta veldig sånn der kjemikalisk og rart, på en måte. Jeg har jo badekar, så jeg må liksom sitte sånn, jeg får ikke tatt beina langt fra meg en gang, det skikkelig. Hva blue balls? Er det en myte? Nei, jeg vet ikke hvorfor det heter blå baller. Jeg har aldri hatt blå baller, for å si det sånn. Men jeg lurer på om det har noe med ordet blåmerke å gjøre. Fordi at blue balls er jo at du fyller opp pungen med masse sperm. Ja. Men så kommer du aldri. Og da blir liksom selve pungen blir veldig følsom da. Fordi at du aldri får ejakulert. Ja. Blue balls known medically as epiblenation is a condition that can affect people with male genitals. It's not serious, but causes pain and itching in the testicles after having an erection without an orgasm. It's often accompanied du får ikke fått ut spermen din by a bluish hue in the testicle, så du får et blåskjær i ballene da. Hvorfor må man alltid tisse etter man har kommet, og er det sånn for gutter også? Nei, for jenter så må de tisse fordi at det kommer bakterier når man har sex, og urinen røret er veldig nærme, som gjør at du får veldig fort urinveisinfeksjon. Så når du tisser, så på en måte tisser du ut alle bakteriene, og så er det som om du ikke har hatt en fremmedlegeme i kroppen på en måte da. Men sånn er det ikke for gutter, fordi ting ligger lengre inn og mer beskyttet. Tenk mye når man ikke snakker om hvor mye jenter har det etter sex. Jeg vet. Det sånn at, ok, det sånn, jeg tror ikke egentlig menn gidder å bry seg om det, dessverre. Nei, det var alle spørsmålene. Ja. Herregud, vi har hatt en seks time nå, liksom. Det er helt sjukt. Men du er veldig, jeg føler du har veldig mye kunnskap om sex. Men jeg har jo googlet mye opp gjennom årene med den serien. Men du har lært veldig mye med under dyna. Ja, absolutt. Ja, ja. Men kan jeg si noe på kamera som jeg har tenkt litt på med deg? Kunne du etter hvert tenkt deg bli seksolog og tatt en seksologutdannelse? Jeg har ikke tenkt på seksolog, men jeg har tenkt på helsesøster. Ok, det er helsesøster, ja. Herregud. Det er ikke bare sexen som er på en måte det som interesserer meg. Nei. Det er på en måte hele forholdet rundt sexen. Ja, herregud, spennende. Men det har jeg aldri tenkt på før. Men jeg tror jeg aldri kunne sitte og vært 30 år og snakket med et par på 50 om hvorfor de ikke har sex. Nei, eller mer det at du bruker det til din fordel i det du driver med på YouTube også. Forstår du? At du kunne virkelig hatt vertifisert og vært en seksolog da. Ja, ja. Nei, du er så flink. Takk for at jeg fikk lov til å komme. Herregud. Jeg synes du er så flink og så fantastisk du gjør med denne serien. Og snakke om å være løvetannbarn, og... Nei, jeg synes du gjør så mye bra på YouTube-kanalen din. Du er virkelig en av de beste norske YouTuberne. Ja, men du er det. Takk. Ja. Og det som er veldig gøy, nå blir det sånn et kjærlighetserklæring til Nelly her. Men jeg husker jo at du også var en av de ordentlig første store YouTuberne jeg
la märke till för du är ju du är verkligen OG. Men det husker jag. Du sa när vi möttes på Nordic I 2015 första gången. Ja, I know, det är länge sedan. Ja, shit, herregud. Ja. Och vi bägge var nästan närmare med alla varandra. Ja, vi är första vänner. Men jag tror viktigt att man hejer fram de man føler genuint bruker plattformen sin til noe godt. Ja, alt for gøy, lett underholdning, men hva hva vil du med det? Ja. Annet enn å bare vil bli sett. Ja. Nei, men det var deilig at ja, du endelig kom dit. Og du kommer. Gjorde det så bra. Synes du det? Ok, mener du det? Ok, så bra. Men det mye da. Gud, ja, det blir mye jobb. Ja. Vi ses under dyna. Vi ses under dyna. Nei, men vi snakkes i neste video. Husk å følge Joakim på sosiale medier. Og så snakkes vi i neste video. Ha det! Ha det!